rett fra meg så er det mye bærskog. Vi er oppe i skogen og spiller airsoft. Så vi er en hel gjeng nå, vi er 8 stykker i dag. Så det er enkelt og greit krig for voksne folk. Nesten det samme som paintball. Ja, men som du ser så er våpenen litt mer troverdig. Det er tro kopi. Det originale våpen, eneste forskjellen er at du skjøter plastikkula i stedet for ordentlig ammunisjon. Så vi henger på med forskjellige spill da. Capture the Flag, da er vi 2 lag. Da er det for eksempel, nå så er vi bare 8 stykker da. Så vi er 2 på ene laget, og så resten på andre laget da. Og da skal 2 av dem sette og passe på flagget. De tar med flagget inn i skogen og sette og gjemme det, og campe det. Og da skal vi prøve å se at det er laget som prøver å storme da, vet du. Og ofte så bruker vi både røykgranater, vanlige granater, og vi har jo landminer og claymores og hele pakken liksom, så vi kan rigge opp hele skogen med fella hvis den vil, liksom. Så det er litt artig, da. Det er det. Yes da! Jeg ropa av det løgnet, men det kauka, så lå det skaut meg fra flere retninger her. Støggondt, du. Egentlig skal jeg ikke få hevn nå.